Vi vet alle at David og Hedvig kommer til å slå opp i den sesongen av Alle elsker David. Og i onsdagens episode ser vi at det nettopp har gått opp for dem. Det går ikke så veldig bra om dagen. Vi har jo kranglet en del, og det går opp og ned. Det er potensielt mange utfordringer. På et lampong så bare ville vi to forskjellige ting. Velkommen til oss. Det er faktisk den første sånne middag vi har med ansatte. Bare ansatte? Ja. Vi pleier alltid å omgås med våre kjære profiler. Hun blir ikke kvitt, da. Jeg sliter veldig med å være søt og hyggelig under denne middagen. For bare inni meg så er jeg ikke happy i det hele tatt. Vi skal føle som en familie. Vi skal eie det sammen. Vi sitter jo liksom på motsatt side av hverandre. Og det er isfront. Det er en ting som er viktig for meg å få sagt, da. Og det er liksom at vi er fortsatt... Går det bra, eller? Ja, perfekt. Hvis man skal være helt sånn ærlig, og det handler om oss to, Hedvig og meg. Nei. Vi oppdaget det litt for sent. Det gjorde vi. At vi skulle ende opp med å havne i et brudd. Var ikke helt etter planen. Man vet jo at det skjer, men det er så svårt. Ja. Har du sittet i en sånn middag før, eller? Ja, jeg har egentlig det. jeg får så vondt i magen, fordi du merker at det er bare så utrolig klein energi. Eller ja. Hvordan de ansatte David hadde rundt bordet. Nei, ja, det virker, synd på de også, jeg. Virker som de prøver å kose seg, da, men du ser jo at begge de to tenker på noe helt annet. Ja, ja. Når han sitter og prater om at det er bra vi samles og alt det greiene. Ja, ja, ja. Vi er som en familie alle sammen, og hun bare...